Tirsdag er det premiere på det rykende ferske datingprogrammet Love IRL, og vi har vært i Sør-Afrika for å treffe deltakerne. Hils på dem. Jeg heter Bahman, og jeg bor i Bodø, og jeg studerer økonomi og ledelse. Og så kjører jeg taxi. Ja, jeg er en rocker. Ja. Det jeg tør å påstå. Du virker rolig. Jeg er lun. Ja. Vi er fra Toten, og da er vi litt lune der. Veldig glad og positiv. Sprudlende, vil jeg si. Jeg synes det er rart å sitte og snakke om meg selv. Drømmen er jo rett og slett at vi kan komme hjem fra arbeid sammen, og så kaste av seg jakka, komme oss inn på rommet, og så sitter vi og gamer sammen da. Så bruker jeg jo mye tid på gaming. Å ja, det er så pluss. Jeg bruker veldig mye tid foran PC-en. Det er stort pluss. Nei, det kommer litt an på dagen da, men det er jo, ja, godt 10 timer. Ja. I hvert fall. Men jeg er veldig glad i skytespill. Pepperhoder er ikke en ting man skal egentlig skryte over, men nei. Jeg skriver en bokse som heter Nordlys. Hvor mange bøker har du solgt? Jeg er litt usikker. Over 100 000 i hvert fall. Det er så sykt, det. Ja, det er sykt. Tinder? Jeg tror jeg lastet ned appen, hadde en dag og slettet den igjen. Vi prøver det her i stedet for, tenker jeg. Jeg har holdt på med en over nett. Discord-forhold, avstandsforhold. Det gikk vel 3 måneder. Møtte du noen ganger denne fyren? Ja, 2 ganger. Jeg gruer meg veldig til å være sårbar og grin. Kommer vi til å se deg gråte? Ja. Ja, vi gjør det. Ja. Jeg er veldig høysensitiv. Når gråt du sist? Nei, 2 timer siden. Er det noen ting vi jenter du er ekstra svak for? Jeg er veldig glad i høye damer. 3 meter høy helst. Gjenganger er ofte skjegg. Jeg liker briller. Hvis det blir bryllup, så skal hun bære meg. Det er sånn vi alle. Litt daddybod, en litt sånn kosebamse. Jeg har en sånn liten greie for at de skal nå haka. Sånn at når jeg gir klem, så er liksom haka ned på hodet. Hva er drømmedaten da, hvis du kunne valgt? Om vi hadde dratt på karaoke, eller om vi hadde gått ut og spist. Men det har vært det samme, liksom. Hva synger du da? Musikk er din vitenskap. Ja. A smile on your face lets me know that you need me. My heart is fucked on the inside. You'll never leave me. Og så videre. Interessant. Det der er klink ny date. Ja. Hva liker du å gjøre, Stinius, på fritida? Jeg liker å stå på hendene. Hvor lenge kan du stå sånn? For alltid. Oi, oi, oi.